Får han forbi Petter Strand, som jobber godt hjem igjen. Spiller nummer 14 her. Innlegget. Males legger den til ned igjen. Og så kommer Matthew, skyter I mål! Og det var drømmehåpningene for Lillestrøm I omgang nummer 2. Kanarifansen. De fikk noe å juble for der, de 25 som har tatt turen opp fra Romerike. Og det Matthew som dunker den inn. Hans tredje mål I Eliteserien. Han har ikke mange kampene. Kruttsterkt satt inn nede ved gressteppet for Fanny Matthew. Her opp mot Malets da, som bryster den ned. Og så Udoji som får en assist mellom beina på Gregersen og ned bak Linde. Det var mange ting som gikk for Lillestrøm da. Matthew til Knutsson. Matthew igjen. Går den tilbake, Matthew! Regisserer angrepet, og så tror jeg vel nesten han tupper den inn ned I hjørnet hos Adam Larsen Kvaratskhelia. Ja, det et godt Lillestrøm-angrep. Får lov til upressa og rundt 16-meteren til Vålerenga og tar tilbake ledelsen. Viste litt livstegn, hadde en stor sjanse med Tagmar Juven for et par minutter siden. Og Lillestrøm har løftet seg igjen og får med seg en viktig scoring inn mot pause. Ser her, det dårlig press på ballfører. Fire Vålerenga-spillere som står rundt. Avslutningen bra. Adam Larsen dekker, og det klasse-scoring av Matthew. Det rent og skjært tupp det av Matthew. Et undervurdert spark I fotball. Det lov det. Et så presist og bra tupp også. Ja, og nå må Vålerenga opp begynne å jage igjen. Ja, inne. Marco Tagbajome, nå kommer de tre mot en, mot Hatlehorn. Her har vi Matthew, så stikker Kinni Karlsen ut mot venstre og må jobbe for å hente tilbake den inn mot Matthew. Og så blir det stoppet en gang til. Der Matthew, så sitter han for Lillestrøm. Det tok litt tid, men til slutt så stoppet han. Og det tenker jeg også var den berømte spikeren I kista. Kinni Karlsen på måten han får vendt den perfekt inn til Matthew da, som får flere muligheter, og til slutt så sitter den. Ja, jobba inn den. Det var ikke noe perfekt vekta passning av Matthew I første omgang.